En som slett ikke ville ha noen markering? Han ville ikke det. Ålesunds hat-trick-helt nekta å feire målene sine. Det har vært dårlig stemning mellom Abderrazak Hamedallah og klubben denne uka, og det syntes i Stavanger. Abderrazak Hamedallah har med seg matchballen som tegn på at han skåret tre mål i kveld. Men smilet var ikke med ham. Marokkaneren har vært i konflikt med klubben denne veka. Han har blitt anklaget for å ha stjernenykker, og mandag møtte han ikke på trening. Her skårer han likevel kampens første mål, men mangelen på feiring kan tyde på at ikke alt er som det skal være mellom spiller og klubb. Ja, men det er ikke underligt for min del, for jeg ser ikke det som noen protest eller demonstrasjon på noe vis. I andre omgang er 22-åringen et mareritt for vikingforsvaret, gjør akkurat som han vil før han finner det for godt å banke ballen i mål. Fantastisk bra fotballspiller, men det er klart vi kunne hindre han i å score de målene. Og slik feirer AFK-spissen 2-0-målet. To minutter senere gjør han det igjen. Det står 3-0 til bortelaget, og det vil i alle fall lagkameratene markere. Indridi Sigurdsson reduserer for Viking, men Stavanger-laget taper sin første heimekamp siden september i fjor, takket være denne mannen som smilte til slutt. Yes, I am happy. But you don't celebrate. Celebrate? What celebrate? I am not after the goal. Oh, yeah. No, just relax. Yeah. Okay. Sorry. I morgen starter alpinsesongen.